omtrent like forberedt som en jomfru som har slått opp telt i en militærleir. Så du føler deg lurt av ditt eget parti, egentlig, du? Nå var du veldig smart. Hæ? Mm. Hadde du gått på den skolen her, så hadde du sikkert fått sekseren blank. Han er feig. Han er feig. Han er bare feig. Ja, jeg syns du er feig. Hva i helvete var det her for noe? Tar vi det. Det var et slag. Nå tar vi det helt med ro her. Kall meg feig.